Hjertelig velkommen til Norwegian Combat, programmet som gir deg det aller beste fra norsk kampsport. I dagens program viser vi høydepunkter fra NM i karate. Norges mesterskap har det også vært i judo, der Martin Tiblin var blant profilene som fikk meget hard motstand. I tillegg til det skal vi også se store utdrag fra nordisk mesterskap i boksing og finalekampene til Ingrid Egner og Glody Eneste. Da kan vi si velkommen til årets NM i karate, og for første gang de tre konkurranseformene Shubo Ippon, VKF og fullkontakt under samme fane. Bergen Karateklubb står som teknisk arrangør, og stedet er da naturlig nok Hauglandshallen i Bergen. Vi går inn i finalen, kata damer senior, vi ser Charlotte Jonsen. For øvrig en rutinert kvinne med 18 år bak seg som utøver. Også tidligere Norges Cup-vinner i kata. Kata er enkelt forklart gammeldags kamptrening. Det handler om å være presis i teknikkene. Kataen som Jonsen har valgt, og som vi ser her, er en unse, som oversatt til norsk betyr hender i skyene. Og for øvrig også en meget avansert kata innen karate. Krever kunnskaper, og ikke minst at utøveren må være dreven for å få med alle detaljene som er avgjørende. Så avslutter Jonsen sin kata til sølv i årets NM. Vinneren ser vi her. Monessa Tørge fra Stavanger Karateklubb. Har valgt en Goju Shiosho. Nesten like vanskelig og avansert som Jonsens Unsu. Betyr 54 steg, Goju Shiosho. Og er nok hakket mer presis og viser også litt mer kraft i teknikken sin, Tørge. Som i motsetning til Jonsens 18 år lange merittliste har 5 år bak seg som utøver, men også der tidligere NM-gull. Har også 3 sølv fra NM-Tørge. Og kunne krone det hele med gull i årets NM. Så over på herresiden. Dette er Arne Walland, som i år jager sitt 3. NM-gull på rad. Går en kankusho, en god blanding av sakte og hurtige bevegelser. For øvrig oppkalt etter en kinesisk munk, denne kata. Gjør det dugelig enn så lenge, Walland altså, som har 2 NM-gull fra de 2 seneste årene på sin merittliste. Ja, så var han litt ustød i hoppsekvensen der sånn. Det har nok dommerne bitt seg merke i. Mens Walland avslutter, så skal vi ta en titt på finalekonkurrenten fra Marienlyst Karateklubb, Trond Friise. 26 år gammel. Og går en unsu lik den vi så Charlotte Jonsen gjorde i finalen i kvinneklassen. Er så absolutt mannen du ikke skal bryne deg på, Trond Friise, for han står faktisk også som høyest sertifisert innen militær nærkamp her i Norge. Har også en andreplass fra Stille Arts Karate-VM, og virker solid og stødig og fin i teknikkene sine her sånn. Og vi kan jo også nevne i det Friise går mot slutten av sin kata, at han faktisk tok årets NM-gull med Arne Walland på sølvplass. I fjor tapte han 3-2 i finalen, i år så ble det tilsvarende siffre, men seier for Trond Friise.